skal samarbeide med EU. Hva er det som er vanskelig der? Det som er krevende er å få den riktige balansen mellom å investere mer i forsvar, som er helt nødvendig, men samtidig sørge for at vi har dialog og fortsatt jobbe for samarbeid, ikke minst med Russland. Det jobber NATO med, det jobber EU med, og jeg gleder meg til å, eller ser frem til å diskutere disse spørsmålene med lederne i EUs medlemsland. Men det er jo da land som Tyrkia som bare er medlem av NATO, så har du også Kypros som bare er medlem av EU. Hvilke utfordringer gir det hvis man da skal ha et økt samarbeid mellom de to organisasjonene? Altså, vi er jo to forskjellige organisasjoner, men vi har veldig mye i felles, både når det gjelder medlemsland, 22 felles medlemsland, men over 90% av befolkningen i EU bor i et NATO-land, lever i et NATO-land. Så EUs utfordringer og NATOs utfordringer er i veldig stor grad de samme. Og også for land som Norge som ikke er med i EU, så samarbeider vi jo tett med EU. Så vi har mye felles utfordringer, mye felles oppgaver. Det vi nå kommer til å jobbe med er blant annet slike ting som hvordan håndterer vi det som kalles hybrid krigføring. Så det er den type krigføring vi har sett i Ukraina, hvor skillet mellom krig og fred er veldig uklart. Også cyber, som er en ny og voksende trussel, der EU har mye kunnskap og kompetanse. NATO har, og vi skal jobbe sammen. Men kanskje det viktigste området er hvordan vi kan bidra til å stabilisere naboområdene våre, både i øst, Ukraina, Moldova, Georgia, men ikke minst i sør, med all uroen i Syria, Irak, Nord-Afrika. Som norsk statsminister fikk du aldri være med på et EU-toppmøte. Nå skal du det. Er det en drøm som går i oppfyllelse? Altså, jeg jobbet jo hardt som norsk politiker for at Norge, og også jeg som statsminister, skulle delta på disse møtene. Det lyktes jeg aldri med. Jeg ser frem til å møte denne forsamlingen som generalsekretær i NATO, og NATO og EU har mye til felles, og derfor er det en viktig anledning for meg å diskutere felles utfordringer. Men er du ekstra ydmyk over å gå inn i dette rom? Jeg tror ikke man skal være ydmyk, men jeg har stor respekt for denne forsamlingen, for hva EU betyr for Europa, men også for NATO, og derfor ser jeg frem til å samarbeide med dem. Og så har jeg vært med på å slåss for at Norge skulle bli med i EU. Det lykkes jeg ikke med, og da er jeg glad for å få denne anledningen til å diskutere viktige spørsmål med EU på en annen måte.